Leksjon 1. Kulturell forståelse. Morgen, Anna. Jeg har lest om hvordan Vesten kan forstå mer om kompleksiteten til muslimsk kultur. Hei John, det er et verdifullt tema. Å forstå ulike kulturer er avgjørende. Det var mitt håp at vestlige kunne si, i vel, det er mer enn det vi ser i media. Absolutt. Media forenkler ofte komplekse kulturer. Høyre. Å engasjere seg i dialog kan bidra til å bryte ned stereotypier. Ja. Det åpner døren for empati og dypere forbindelser. Tror du utdanning spiller en rolle i denne kulturforståelsen? Definitivt. Skoler kan fremme mangfold og inkludering, noe som er essensielt. Jeg kunne ikke vært mer enig. Utdanning er nøkkelen til å fremme aksept. Leksjon 2. Ta opp problemer. Hei Anna, jeg ville diskutere de siste problemene vi har møtt på jobben. Hei John, selvfølgelig. Jeg får noen til å se nærmere på det med en gang. Det høres bra ut. Beklager eventuell forvirring forårsaket av situasjonen. Ingen grunn til bekymring. Det skjer. Hvilke spesifikke bekymringer har du? Hovedsakelig om kommunikasjonsbrudd mellom avdelinger. Det er viktig å ta tak i. Tidlig kommunikasjon kan forhindre misforståelser. Nøyaktig. Vi må kanskje implementere regelmessige innsjekkinger for å holde alle informert. Flott idé. Det kan virkelig bidra til å effektivisere innsatsen vår. Jeg skal sørge for å foreslå det på neste møte. Leksjon 3. Astronomi ved Mauna Kea. Morgen, Anna. Visste du at luften over Mauna Kea er så klar og tynn? Hei John, ja. Den er perfekt for astronomiske observasjoner. Forskere bruker fjellet som base for teleskoper for å studere universet. Det er fascinerende. Hva slags studier gjør de der? De fokuserer på alt fra fjerne galakser til kosmiske fenomener. Wow. Det må være utrolig å observere stjernene fra så stor høyde. Absolutt. Klarheten i atmosfæren forbedrer kvaliteten på bildene. Jeg vil gjerne besøke Mauna Kea en dag og se det selv. Det ville vært en fantastisk opplevelse. Utsikten må være fantastisk. Leksjon 4. Effektive kommunikasjonsferdigheter. Hei Anna, jeg har tenkt på mine ferdigheter til å etablere effektiv kommunikasjon. Hei John, det er en verdifull ferdighet å ha. Hva tror du gjør det effektivt? Å lytte aktivt og svare gjennomtenkt er nøkkelkomponenter. Jeg er enig. Det viser respekt og bidrar til å bygge tillit i samtaler. Å være klar og konsis bidrar også til å unngå misforståelser. Definitivt. Klarhet er avgjørende for å sikre at alle er på samme side. Jeg kan ta meg av det mens vi jobber med teamprosjektene våre. Det er flott å høre. God kommunikasjon vil føre til bedre resultater. Jeg er spent på å se hvordan det påvirker teamarbeidet vårt positivt. Leksjon 5.
Bridges of New York. Hei, Anna. Har du noen gang tenkt på de berømte broene i New York? Hei, John, absolutt. De er ikoniske. Brooklyn Bridge er min favoritt. Det er fantastisk. Visste du at den forbinder Manhattan med Brooklyn? Ja. Utsikten fra broen er fantastisk, spesielt ved solnedgang. Jeg er enig. New York er også kjent for sine enorme broer som forbinder Manhattan med områdene rundt. Nøyaktig. Hver bro har sin egen unike design og historie. Høyre. George Washington Bridge er en annen imponerende en. Ja. Det er en av de travleste broene i verden. Har du gått over den? Ikke ennå, men den er definitivt på listen min. Leksjon 6. Forberede strategier. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på hvor viktig det er å forberede seg godt på ethvert prosjekt. Hei, John, jeg er helt enig. Å kjenne grensene dine er også viktig. Ja, og det å være fleksibel når det trengs kan virkelig hjelpe. Nøyaktig. Noen ganger dukker det opp uventede utfordringer, og vi må tilpasse oss. Har du vurdert andre strategier for å forbedre arbeidsflyten vår? Ja, jeg tror at bruk av prosjektstyringsverktøy kan forbedre effektiviteten vår. Det er en god idé. Det holder alle på samme side. Absolutt. Det hjelper også med å spore fremgang og tidsfrister effektivt. Jeg er spent på å implementere disse strategiene. Leksjon 7. Markedsføringsstrategier. Hei, Anna. Jeg lurte på om markedsføringsstrategien vår går fremover. Hei, John. Jeg tror det er avgjørende å evaluere vår nåværende tilnærming. Avtalt. Har du vurdert andre strategier? Ja, jeg tror innholdsmarkedsføring fortsatt er et kraftig verktøy. Definitivt. Kvalitetsinnhold kan tiltrekke og engasjere publikum effektivt. Nøyaktig. Det bygger tillit og etablerer autoritet i vår bransje. Hvilke andre metoder synes du vi bør utforske? Annonsering i sosiale medier kan også utvide rekkevidden vår betydelig. Flott poeng. En mangfoldig strategi vil maksimere effekten vår. Leksjon 8. Kostholdspreferanser. Morgen, Anna. Har du noen kostholdsbegrensninger jeg bør vite om? Hei, John. Nei, egentlig ikke. Jeg er åpen for å prøve ny mat. Det er fantastisk. Det gjør det mye enklere å planlegge måltider. Ja. Jeg elsker å utforske forskjellige retter og smaker. Jeg også. Hva er den mest eventyrlige retten du har prøvd? Jeg hadde en gang stekt sirisser under en festival. Det var overraskende velsmakende. Wow! Det er virkelig eventyrlig. Jeg vil gjerne prøve noe sånt. Det burde du. Det handler om å være åpen med matopplevelser. Absolutt. Mat kan bringe mennesker sammen på en så unik måte. Leksjon 9. Morgendagens planer. Hei, Anna.
har du tenkt på alternativene våre for i morgen? Hei John, ja. Jeg er spent på hva vi kan gjøre. Selvfølgelig. Vår standard utsjekkingstid er vanligvis rundt 12, ikke sant? Ja, det gir oss god tid om morgenen. Kanskje vi kan utforske en ny kafé til frokost før vi drar? Det høres perfekt ut. Jeg har hørt gode ting om det nye stedet i sentrum. Jeg vil gjerne sjekke det ut. Hvilke andre planer har du i tankene? Vi kan også besøke et lokalt marked hvis vi har tid. Det ville vært gøy. La oss få mest mulig ut av morgenen vår. Leksjon 10. Vanlige møter. Hei Anna, jeg tenkte på hvor hyggelig det er for venner å møtes regelmessig. Hei John, jeg er enig. Å møtes hver dag eller hver uke kan styrke vennskap. Nøyaktig. For eksempel kan pensjonerte venner samles til kaffe hver onsdag. Det høres deilig ut. Det gir dem noe å se frem til hver uke. Høyre. Dessuten er det en fin måte å dele historier og erfaringer på. Absolutt. Regelmessige møter kan også bidra til å opprettholde forbindelser over tid. Har du regelmessige møter med venner? Ja, vi har spillekveld hver lørdag. Det er alltid gøy. Det høres ut som en eksplosjon. Jeg vil gjerne være med en gang. Leksjon 11. Naturens underverker. Morgen, Anna. Har du noen gang lurt på hvorfor vi ikke faller av jordens overflate? Hei John, ja. Det er fascinerende hvordan tyngdekraften holder oss på jordet. Nøyaktig. Tyngdekraften trekker alt mot jordens sentrum. Det er utrolig å tenke på hvordan det påvirker alt rundt oss. Sikkert. Og når vi snakker om transformasjoner, hvordan blir larver til sommerfugler? Det er nok et under i naturen. De går gjennom en prosess som kalles metamorfose. Høyre. Det er utrolig hvordan de forandrer seg fullstendig i løpet av den tiden. Naturen er virkelig full av mysterier og overraskelser. Jeg elsker å utforske disse mysteriene og lære mer. Leksjon 12. Unike innovasjoner. Morgen, Anna. Jeg har lest om unike teknologier. Hei John, det høres interessant ut. Er det noe unikt med de nyeste dingsene? Ja, noen har avanserte sensorer for nøyaktig datainnsamling. Det er fascinerende. Hva slags sensorer snakker vi om? For eksempel har noen smarttelefoner nå sensorer som registrerer hjertefrekvens. Wow. Det er imponerende. Det er som å ha en personlig helsemonitor. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan teknologi kan forbedre hverdagen vår. Jeg elsker hvordan innovasjon fortsetter å utvikle seg og overraske oss. Jeg også. Det gjør meg nysgjerrig på hva som er neste i horisonten. Leksjon 13. Humorens fine linje. Hei Anna, jeg tenkte på virkningen av humor. Hei John, det er et interessant tema. Gode vitser kan lyse opp noens dag. Nøyaktig.
Men de kan også få deg i mye trøbbel hvis de er upassende. Ja, konteksten er avgjørende når du forteller vitser. Høyre. Det som kan være morsomt for en person kan fornærme en annen. Det er sant. Det er viktig å kjenne publikum. Har du noen morsomme historier om vitser som har gått galt? Det gjør jeg. En gang la jeg en vits på et seriøst møte, og det falt pladask. Å nei. Det må ha vært kjipt. Leksjon 14. Skille seg ut i virksomheten. Hei Anna, jeg har tenkt på hvordan vi kan skille oss fra konkurrentene. Hei John, det er et flott tema. Hvilke strategier har du i tankene? Vi kan fokusere på å skape en sømløs kundeopplevelse. Absolutt. En jevn opplevelse kan virkelig tiltrekke og beholde kunder. I tillegg bør vi vurdere personlig service for å få kundene til å føle seg verdsatt. Ja. Å skreddersy vår tilnærming kan skille oss betydelig ut. Synes du vi også bør forbedre vår online tilstedeværelse? Definitivt. En sterk tilstedeværelse på nett kan nå et bredere publikum. Jeg er spent på å utforske disse ideene videre. Leksjon 15. Håndtere vanskelige klienter. Morgen, Anna. Jeg ville spørre om håndtering av vanskelige klienter. Hei John, det er en viktig ferdighet. Hvordan synes du vi bør forholde oss til det? For det første mener jeg at vi bør holde oss rolige og rolige. Ja. Å holde hodet jevnt bidrar til å spre spenningen. Å lytte oppmerksomt er også avgjørende. Det viser at vi bryr oss om deres bekymringer. Nøyaktig. Da kan vi tilby løsninger som tar tak i deres problemer. Høyre. Hva med å følge opp etter samtalen? Det er en god idé. Det forsterker vår forpliktelse til deres tilfredshet. Jeg tror disse strategiene virkelig vil hjelpe oss med å administrere kundeforhold bedre. Leksjon 16. Opprinnelsen til Fritos. Hei Anna, har du hørt om historien til Fritos? Hei John, ja. De ble først oppdaget i San Antonio, Texas, ikke sant? Nøyaktig. En mann ved navn Charles Dolin fant dem der. Det er interessant hvordan en enkel matbit ble så populær. Ja, og først ble disse Fritos maischipsene solgt i en liten butikk. Jeg lurer på hvordan de ble en stift i så mange husholdninger. Markedsføring og smak spilte en stor rolle, det er jeg sikker på. Definitivt. Det er fascinerende å lære om opprinnelsen til favorittsneksene våre. Jeg elsker å utforske mathistorie som dette. Leksjon 17. Tips om sunn mat. Morgen, Anna. Jeg har sett på tips for sunn mat. Hei John, det høres nyttig ut. Hvilke tips har du? Et tips er å spise sakte og tygge maten grundig. Det er en flott en. Det hjelper på fordøyelsen og lar oss nyte måltidene våre. Nøyaktig. Et annet tips er å inkludere mer frukt og grønnsaker i kostholdet vårt. Ja,
De gir viktige næringsstoffer og holder oss energiske. Har du noen andre favorittips å dele? Å drikke mye vann i løpet av dagen er nøkkel. Absolutt. Å holde seg hydrert er så viktig for den generelle helsen. Leksjon 18. Upcycling møbler. Hei Anna, jeg har vært nysgjerrig på å resirkulere møbler. Hei John, det er et morsomt tema. Jeg liker å resirkulere møbler selv. Virkelig? Hva liker du best med den? Det er gøy å spare penger samtidig som du er kreativ. Dessuten er det miljøvennlig, ikke sant? Nøyaktig. Det reduserer svinn og gir gamle møbler nytt liv. Har du noen nyere prosjekter du er stolt av? Ja. Jeg har nylig forvandlet en gammel stol til et stilig nytt stykke. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne se den en gang. Leksjon 19. Kraften til Feng Shui. Hei Anna, har du noen gang sett på Feng Shui til hjemmet ditt? Hei John, ja. Jeg tror det virkelig kan transformere energien i et rom. Nøyaktig. Den fokuserer på arrangementet av møbler og gjenstander for å skape harmoni. Jeg elsker den ideen. Det gjør at miljøet føles mer fredelig og innbydende. Høyre. Enkle endringer, som å plassere en seng eller et skrivebord, kan utgjøre en stor forskjell. Har du prøvd noen spesifikke Feng Shui-teknikker i hjemmet ditt? Ja, jeg flyttet plantene mine nærmere vinduet for å forbedre positiv energi. Det er et godt tips. Jeg har hørt at å legge til speil også kan hjelpe med energiflyten. Absolutt. Speil kan reflektere lys og skape romfølelse. Leksjon 20. Deilig og sunn matlaging. Morgen Anna, jeg har eksperimentert med noen sunne oppskrifter i det siste. Hei John, det høres fantastisk ut. Hva har du laget mat? Jeg elsker å steke grønnsaker i ovnen mens jeg koker quinoa. Det er en flott kombinasjon. Stekte grønnsaker er så smakfulle og næringsrike. Nøyaktig. Dessuten er det en enkel måte å tilberede et måltid på. Har du en favorittgrønnsak å steke? Jeg liker veldig godt å steke søtpoteter. De blir så karamelliserte og søte. Enorm. Jeg elsker å bruke paprika og zucchini til steking også. Det høres deilig ut. Jeg burde prøve å legge dem til mitt neste måltid. Leksjon 21. Geografimoro. Hei Anna, jeg tenkte bare på geografi. Vet du hvor Timmins er? Hei John, ja. Det er i Ontario, Canada, er det ikke? Nøyaktig. Det er en ganske liten by. Hvorfor spør du? Jeg hørte broren min nevne det, og jeg var nysgjerrig på beliggenheten. Det er interessant hvordan noen steder kan være så ukjente, men likevel har unike historier. Definitivt. Jeg elsker å lære om ulike regioner og deres kulturer. Hva er det mest overraskende stedet du har lært om? Jeg vil si Bhutan.
Deres fokus på lykke fremfor BNP er fascinerende. Det er et godt valg. Det er kult å se hvordan ulike steder prioriterer ulike verdier. Leksjon 22, budsjettvennlig reisetips. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på måte å spare penger på mens jeg reiser. Hei John, det er en smart idé. Hvilke strategier bruker du? Jeg prøver å spise på lokale budsjettvennlige steder I stedet for dyre restauranter. Det er et godt tips. Du finner ofte den beste maten på den måten også. Nøyaktig. I tillegg hjelper det med å støtte lokale bedrifter. Har du noen andre pengesparestrategier? Jeg ser også etter gratis attraksjoner og aktiviteter I området. Ja. Gåturer eller besøk I parker kan være så hyggelige og kostnadseffektive. Jeg er enig. Å utforske som en lokal forbedrer virkelig reiseopplevelsen. Leksjon 23, utforsk attraksjoner. Hei Anna, jeg hørte at du nylig var på tur. Hei John, ja. Det var fantastisk. Hadde du en sjanse til å utforske noen attraksjoner I nærheten? Ikke ennå, men jeg planlegger å besøke noen lokale steder denne helgen. Det høres gøy ut. Hvilke attraksjoner vurderer du? Jeg tenker på å sjekke ut den botaniske hagen og lokale kunstgallerier. Det høres ut som gode valg. Jeg elsker botaniske hager, de er så rolige. Absolutt. Dessuten viser kunstgallerier ofte frem lokale talenter, noe som er kult å se. Jeg håper du har en fantastisk tid på å utforske. Takk. Jeg gleder meg til å oppdage nye steder. Leksjon 24, DI Home Projects. Hei Anna, jeg har tenkt på noen oppussingsprosjekter. Hei John, det høres spennende ut. Hva har du I tankene? Å male stuen og legge til noen hyller høres mer gjennomførbart ut. Det er gode ideer. Å male kan virkelig friske opp en plass. Nøyaktig. Og hyller er praktiske for å organisere bøker og dekorasjoner. Har du valgt farger på malingen ennå? Jeg vurderer en lyseblå. Det føles beroligende og luftig. Det er et flott valg. Det kan få rommet til å føles mer romslig. Jeg håper jeg klarer alt uten for mye stress. Leksjon 25, e-postmarkedsføringsstrategier. Hei Anna, jeg har tenkt på e-postmarkedsføring I det siste. Hei John, det er et nøkkelområde for bedrifter. Hva er dine tanker? Vi bør ikke glemme e-postmarkedsføringskampanjer også. Absolutt. E-poster kan nå kunder direkte og holde dem informert. Høyre. Personlig tilpassede e-poster kan pleie relasjoner med klienter. Ja, og skreddersy innhold til deres interesser gjør en stor forskjell. Har du sett noen effektive eksempler på e-postkampanjer? Definitivt. Noen merker bruker engasjerende historier som gir gjenklang med publikummet deres. Det er en flott strategi. Jeg må inkorporere det I ideene mine.
Leksjon 26, verktøy for prosjektstyring. Hei, Anna. Jeg har brukt den nye prosjektstyringsprogramvaren. Hei, John. Det er flott. Hvordan har det fungert for deg? Jeg tror det virkelig har forbedret teamets organisasjon og kommunikasjon. Det høres gunstig ut. Hvilke funksjoner synes du er mest nyttige? Oppgavetildelingsfunksjonen er utmerket. Det holder alle ansvarlige. Ja. Det er så viktig for teammedlemmer å kjenne sitt ansvar. Og fremdriftssporingen lar oss se hvor langt vi har kommet. Det er en nøkkelfaktor. Det kan motivere alle til å holde seg på sporet. Jeg er spent på å se hvor mye mer vi kan oppnå med det. Leksjon 27, Spanias kulinariske herligheter. Morgen, Anna. Jeg hørte at Spania er kjent for sitt deilige kjøkken. Hei, John. Ja. Spansk mat er fantastisk. Har du noen anbefalinger? Definitivt. Du bør prøve paella. Det er en smakfull risrett med sjømat eller kjøtt. Det høres herlig ut. Jeg elsker retter som er rike på smak. Du kan også nyte tapas, som er små tallerkener perfekt for å dele. Jeg har hørt om de. De må være gode for å prøve en rekke matvarer. Nøyaktig. Og churros med sjokolade til dessert er et must å prøve. Enorm. Søtsaker er alltid et høydepunkt i ethvert måltid. Jeg kan ikke vente på at du skal oppleve spansk mat. Leksjon 28, outsourcing-løsninger. Hei, Anna. Jeg har tenkt på arbeidsmengden vår i det siste. Hei, John. Hva tenker du på? Jeg tror det høres ut som en levedyktig løsning for å vurdere alternativer for outsourcing. Det kan virkelig bidra til å lette belastningen vår. Hvilke oppgaver mener du vi bør sette ut? Oppgaver som dataregistrering og kundestøtte kan være effektive og outsource. Ja. På den måten kan vi fokusere på mer strategiske prosjekter. Jeg skal se på outsourcingsalternativer i dag for å se hva som er tilgjengelig. Flott idé. Det er alltid godt å utforske effektive måter å håndtere oppgavene våre på. Jeg skal holde deg oppdatert på hva jeg finner. Leksjon 29, kulturelle refleksjoner i mat. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på hvordan mat reflekterer kultur. Hei, John. Det er et interessant perspektiv. Hvordan ser du det? Mat kan gjenspeile tradisjonene og historien til et sted. Definitivt. Hver rett forteller en historie om dens opprinnelse og ingredienser. Det er som å ta en deilig reise gjennom tid og kultur. Nøyaktig. Mat kan knytte oss til ulike steder og opplevelser. Har du noen gang prøvd å lage en rett fra en annen kultur? Ja, jeg har laget indisk curry en gang. Det var en morsom og smakfull opplevelse. Det er kjempebra. Matlaging kan være en fin måte å lære om andre kulturer. Leksjon 30, signalutfordringer. Hei, Anna. Jeg leste om mottaksproblemer i byer. Hei, John. Det høres interessant ut. Hva fant du ut?
I Toronto-området var mottakelsen dårlig. Virkelig? Hva forårsaket det? TV- og radiosignalene ble blokkert av bygningene. Det er frustrerende. Det er vanskelig å nyte underholdning uten god mottakelse. Ja. Det påvirker også kommunikasjonen, spesielt i nødstilfeller. Jeg kan tenke meg. Byplanlegging må vurdere disse spørsmålene. Absolutt. Å finne løsninger er avgjørende for bylivet. Leksjon 31. Fruktbare samtaler. Hei, Anna. Har du prøvd noen eksotiske frukter i det siste? Hei, John. Ja. Jeg har nylig spist dragefrukt. Har du noen gang smakt det? Jeg har. Det ser så levende ut og smaker mildt sett. Hva syntes du om det? Jeg elsket det. Det var forfriskende. Har du noen favorittfrukter? Definitivt. Jeg elsker mango, spesielt når de er helt modne. Hva med deg? Mango er fantastisk. Jeg liker også ananas. De legger til en tropisk vri på rettene. Absolutt. Visste du at ananas også kan brukes i salte retter? Ja. Jeg har sett det i røret. Det er en unik kombinasjon. Har du prøvd det? Jeg har. Sødmen balanserer de salte smakene perfekt. Leksjon 32. Påskeeventyr. Morgen, Anna. Jeg hørte at Tracy skal på påskeeggjakt. Ja. Påskeeggjakten er hjemme i Sydney. Det høres så gøy ut. Det gjør det virkelig. Jeg husker de jakthene som barn. Deltok du i dem? Absolutt. Å finne skjulte egg var alltid et eventyr. Hva med deg? Samme her. Jeg elsket spenningen ved å oppdage fargerike egg gjemt bort. Det er spennende å se hvilke overraskelser som er inne i eggene også. Ja. Noen ganger hadde de godteri eller små leker. Hva var favorittfunnet ditt? Jeg fant en gang et gullegg med en stor sjokoladekanin inni. Det var best. Å, det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne finne noe slikt igjen. Leksjon 33. Sommerflukter. Hei, Anna. Det virker som om alle gleder seg til sommerferien. Absolutt. Mange drar på ferie for å nyte tiden utendørs. Høyre. Strender, fjell og parker er så populære denne tiden av året. Hva er din favoritt utendørsaktivitet? Jeg elsker fotturer. Å være i naturen er så forfriskende. Hva med deg? Jeg liker å sykle langs naturskjønne stier. Det er en fin måte å utforske nye områder på. Det høres gøy ut. Har du et favorittsykelsted? Ja, det er en vakker sti ved innsjøen. Utsikten er fantastisk. Hyggelig. Jeg vil gjerne sjekke det ut. Foretrekker du å feriere på stranden eller på fjellet? Jeg tror jeg ville valgt stranden. Lyden av bølger er så beroligende.